Denne konserten inneholder blant annet Dvorak's pianokvintett med Leif Ove Andsnes og Crescendo-deltagere. Det er nåværende deltagere og tidligere deltagere i mentorprogrammet Crescendo, og så spiller vi sammen med en av våre mentorer, Leif Ove Andsnes. Det jeg håper jo å liksom prosjektere energi og følelser og ikke minst glede. Å få spille sammen med Leif Ove er bare en drøm. Så det er jo det som er veldig gøy, liksom, å få se våre største idoler og få lov til å spille sammen med våre største idoler liksom, på samme scene.